President, la meg starte med å gratulere statsråden med det som kommer til å bli en ny opplæringslov. Det blir en god lov etter de vedtakene som gjøres i dag. Men det er likevel et spørsmål som fortsatt henger, og det er anerkjennelsen av lærerutdanningen. Der er komiteen svært tydelig på at man ønsker å slå fast at bare lærer kan ha det faglige ansvaret for opplæringen, og at komiteen forventer tiltak som kan bidra til å styrke anerkjennelsen av lærerutdanningen. Det er to viktige punkt hvor departementet har problematisert en del av dette i proposisjonen, men hvor komiteen gir en tydelig bestilling som vi forventer konkrete tiltak fra regjeringen. Så mitt spørsmål er, hva er statsrådens holdning til disse to spørsmålene, og når kan vi forvente forslag fra regjeringen? Brenna. President, jeg er glad for at komiteen både er enig om dette, og at man slår det så tydelig fast som det man gjør. Representanten Sanner har jo hatt samme jobb som meg tidligere, og vet jo også at diskusjonen om både kompetansekrav og hvilke regler som skal gjelde for hvem man kan tilsette i skolen har vært gjenstand for heftig debatt. Og jeg er opptatt av at vi både finner sammen i Stortinget om disse spørsmålene, men også at vi gjør det vi kan for å få KS og lærerorganisasjonene til å være så enige som det lar seg gjøre i disse spørsmålene. Derfor har jeg vært veldig opptatt av dialogen mellom nettopp de organisasjonene. Målet er fortsatt, president, for å forsøke å svare litt mer presist på spørsmålet til representanten, at de nye reglene skal tre i kraft sammen med ny opplæringslov. Det betyr at vi jobber så raskt vi kan for å prøve å finne både en enighet som kan fungere for lærerne, som er veldig opptatt av at dette skal bli tydeligst mulig, og samtidig også være noe som kommunene har anledning til å oppfylle når den nye loven trer i kraft, også med bestemmelsene knyttet til kompetansekrav til lærere. Sanner. President, i løpet av vår regjeringstid så ble det flere kvalifiserte lærere, og ikke minst flere lærere med faglig fordypning. Og jeg deler statsrådens oppfatning om at dette er kompliserte spørsmål, ikke minst å forene lærerorganisasjoner og KS. Her er det litt ulike interesser, selv om man burde være enige om viktigheten av flere kvalifiserte lærere og anerkjennelse av lærerutdanningen. Og jeg er glad for at det er en dialog om dette, men i den dialogen så er også statsråden en part. Her er det ikke bare spørsmål om KS og organisasjonene skal bli enige, men statsrådens oppfatning er også viktig. Så derfor vil jeg gjenta spørsmålet, hva er statsrådens holdning til spørsmålet om at det bare er lærer som kan ha det faglige ansvaret for opplæringen, at det må være utgangspunktet, og hva man kan gjøre for å styrke anerkjennelsen av lærerutdanningen? Statsråd Brenna. President, statsråden er opptatt av at vi både styrker den faglige anerkjennelsen av lærerutdanningene, og at det er læreren som er både best kvalifisert til og tettest på til å vurdere hvilke til de pedagogiske beslutningene som tas tettest på den enkelte elev og overfor den enkelte elevgruppe. President, jeg mener det er avgjørende viktig, som representanten også er inne på, at vi både klarer å anerkjenne hvor viktig læreren er, men også at vi klarer å ha bestemmelser som gjør at både lærere og skoleledelse, skoleeiere, har anledning til å følge opp lovens krav. Det tror jeg, president, vi er enige om også i denne sal, at må være vår felles målsetting. Så vil jeg samtidig også, president, understreke at sammen med arbeidet som nå gjøres for å bli enige om kompetansekrav, så skal jeg følge opp Stortingets vedtak om en strategi for laget rundt eleven. Det å drive en skole til det beste for elevene våre er en komplisert oppgave i en komplisert organisme. Derfor trekker vi andre yrkesgrupper inn rundt elevene våre. Men å anerkjenne læreren, det er på toppen av vår dagsorden.